Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag så er vi tilbake, ikke på Minecraft, vi er tilbake i Uncharted 4-verdenen. Og jeg må si tusen hjertetakk til PlayStation Norge som gjør det her mulig. Jeg er evig takknemlig for at jeg kan få lov til å spille så utrolig fantastiske, spennende spill på kanalen og vise det frem. Det er dere som ser på hjemmene, så jeg håper virkelig at dere finner videoen her interessant og spennende. Så jeg forbereder deg om å slå deg godt til rette i stolen din, og så får vi se litt her. Alright, som sagt, det her er Uncharted 4 av Thieves End. Det er et veldig, veldig spennende spill. Jeg er ikke den personen som spiller spill om igjen, rett og slett. Men det her spillet har jeg spilt nå gjennom to ganger allerede, for det her er virkelig et bra spill. Jeg digger spillet her, og den traff i alle fall interessen min på spillsjangeren midt i blinken. Så vi er på kapittel 3 av 22, som heter The Malaysia Job. Så vi skal ta og gjøre en del ting her. Vi får se nå. Jeg skal ikke prøve å spoile så veldig mye. Hvis du ikke er en person som har prøvd eller sett så veldig mye av Uncharted 4, så anbefaler jeg deg på det sterkeste at du gjør det. I alle fall prøve å kjøpe spillet, eller kjøpe spillet selv. For jeg er egentlig sjokkert. Uncharted 4 er trolig det beste spillet jeg noen gang har spilt. Det er helt utrolig. Det går jo bra det. Alright, så jeg er litt sånn usikker på hva det var som var inni her. Det er i alle fall en tog her som er krasjet. Skal vi se, hva er det her for noe? Jeg er litt usikker på hva det her. So we got 1, 2, 2, 3. Er det bomber kanskje? Jeg er litt usikker på hva det her var. Det kan godt være til bomber. Her ligger det i alle fall en kiste. Jeg er ikke sikker, jeg tror kanskje det er skatt, tror jeg. Altså penger tror jeg kanskje det er. Den der ligger fastklemt, så den her får ikke opp, kompis. Den her får ikke opp. Den her får ikke opp. Vi styrer i alle fall, eller hovedpersonen som vi styrer, det er da Drake. Og så har du broren Sam, og så har du en som heter Rafe. Og så har du en del andre personer også som kommer videre ut i historien. Jeg skal ikke ta og spoile så veldig masse enda, eller jeg skal ikke spoile noe egentlig overhovedet. For dette er et veldig, veldig spennende spill som jeg anbefaler alle sammen. Spill. Tap to repeatedly. Tap. Åja, ok, så jeg må tap, ja. Release to lower crate. Ok, så den skal opp der. Sweet, sweet, sweet. Skal vi se her nå? Ok. Vi er i alle fall her, så det er veldig, veldig bra. Vi skal i alle fall ta oss og få opp det her. Jeg tror i alle fall det her er verdt veldig, veldig masse. Nå kan vi bare legge kista oppi her, og så skal vi se her når vi mangler en kiste igjen. Det er den som blir fastklemt under der toget, eller hva heter det her? Kanskje, jeg husker ikke hva det her heter, men i alle fall vogna, så å si. Så vi må i alle fall be han der kompisen vår opp her, og må ta og heise opp. Der da, heise opp den her, og så får vi ta oss og hente opp den siste boksen. Siste kassa. It's in position, det er veldig bra. Alright, da skal jeg ta oss og gjøre det. Den skal ned her. Skal vi se, vi må sikkert rundt den. Sånn. Der. Og så må vi ta festen på. Det er jo så realistisk, vet du. Det er jo så realistisk. Det er jo så kult spill. Skal vi se, må vi gjøre sikkert det samme her også. Håper det er... Håper det går nå, håper den tåler den der. Klarer å ta så mye. Skal vi se her nå? Nei, vet du. Feste den bare der. Ready to go. Yes, ta oss og gjør det. Skal vi se. Skal han ta den opp? Kanskje skal det gå litt lenger opp. Så får jeg gjort det. Kanskje jeg må stå opp her. Åh, der vet du. Sweet. Da skal jeg faktisk se hva skjer nå. Oi. Pass så ikke jeg blir... Pass så ikke jeg blir... Kjørt på, skulle du si. Håper ikke jeg blir daska der. Det er svære vogna. Tar vi bare opp kassa her. Strawberry mot dollars. Det kan du godt gjøre. Og så skal jeg bare inn tilbake, og så skal jeg sette den tilbake på plass. Jeg er litt spent å se om vi faktisk får vise hva det her var, for jeg husker ikke på hva som var kistene der. Den er fast inni der, og så kanskje tar vi og... Ja, vi tar oss og gjør det. Kjempebra. Kjempebra, kjempebra, kjempebra. Nå er jeg virkelig spent, altså. Oi, oi.
Jeg er ikke sikker på om den holder der, så. Det er ikke helt sikkert. Å, cargo. Det er en cargo. Cargo-vegen eller noe sånt, hva heter det? Jesus. Hey, maybe you should hang out then. See if you can find some other treasures down there. Nah, I'm good. Wanna ride up? Yeah, I wanna ride up. I'd love one. Let me know when you're on the sling. Yes, jeg på slingen nå. Så får han bare ta meg opp. Okay, I'm in position. Get me out of here, bro. You got it. Going up. Og der, vet du. Jeg tror det her er et ganske stort skip de frakter med. Eller tar opp med. Det er ikke så liten båt, eller nei. Skal vi se om jeg får finne ut ganske fort her nå. Der, vet du. Der er vi i byen. Og der i byen. Nei, der er... Der er... Ja. Her er datter togen ned. Skal vi se om vi finner den der krana. Ah, den er så stor, ja. Den er så stor, ja. What's up, boys? What's up in the hood? Tar det pent og pyntelig og rolig, vet du. Stresser ikke. Det er bra. Det er sånn det skal være. Bare kaste dem ned, sikkert også. Det gjør jeg. Kaste dem ned, vet du. Like they didn't exist. Der, vet du. Her er vi Drake. Grafikken på spillet her, det er jo helt utrolig. Det er jo helt mindblowing hvor bra grafikken på spillet her er. Der, vet du. Skal vi se nå, får vi bare ta det og snakke med dem her, bare for å spurt dem om hva det her er. Yo, boys. Drake, gotta say that wasn't the slowest dive I've ever sat through. Hold on, is that a compliment? I'm stunned. Nah, you know what's stunning? Your smell. Oi, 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 oi. I don't know, man. I kind of like it. Reminds me of your mom. Ooh, sick burns, sick burns. I'm gonna tell her you said that too. Åh, oh, det er sånn her det skal være på arbeidsplass, for det er sånn her det skal være. Et trevelig og artig miljø. Ok, I need to sign. Ok, hvem var det som sa det? My man. Skal vi se, hallo kompis. How are we doing? How do you think? Full recovery? Every last bit. Making the rest of us look bad. I'm making the rest of you look good. Oi, oi. Alright, men jeg er fortsatt litt spent på hva som er oppe her, altså. Yeah, jeg er fortsatt litt sånn spent på det. Det er ingen her som vil fortelle meg det heller. Nei, nei. Det har fått han det heller. Det har bildet han det. Wait a minute. Jameson. Let's wrap this up later. Yo, boy. Min hens ble død. Come on. Let's go see what you brought us. Ja, vet du, da, vet du. Go see. Vi skal se hva vi fikk opp. You've earned a break. Vi skal se. Take a dive over. Nå er jeg spent på å sjekke hva som er. Nå er jeg spent på å sjekke på hva som er oppi her. Either way, it's gonna be a while. Ja, kompis, skal du ta opp nå? Jeg er bare spent, ja. What about Thursday's job? Jeg er superspent på hva som er inne her. You gotta be kidding me. Hey, competition's tough. Hver som sier at det er masse penger. Hver som sier at det er masse gullmynta. Kom igjen, kompis. Skal jeg? Ok, skal jeg ta oss og gjøre det? Da gjør jeg det. Skal jeg sjekke opp? Oh, ja, ok, jeg gjør sånn da. Jeg er en kraftig type. Litt mer sånn kraftig type. Wow. Look at that. Oh, ok. Well, you'd be surprised how much this stuff is worth. Clients paying good money for the full recovery. Sure you don't want to just melt it down, make some pennies. Ja, jeg trodde det var sånn skikkelig, skikkelig verdifull skatt, men det var det ikke. Det var kopper. No, not unless there's hazard pay. Ja, men det er faktisk veldig masse. Det koster faktisk veldig masse for det også. Jeg får så mye den store mengden som var der. Rain check, though? Alright, suit yourself. Hey, good work today. Så jeg jobber i alle fall her da, jeg jobber med å dykke ned på sånn plasser og hente opp ting i alle fall. Var ikke så veldig fornøyd den Drake-en her, ser jeg. Var ikke så veldig, veldig fornøyd. Hey, hey, Nate. Nate, hold on. Hey, what are you doing here? I got a present for you. Oi, oi. Present? Jeg elsker gava. What's this? I got some news from my contact about that wreck off the coast of Malaysia. Oh, no. The
ship's intact. Yeah? Cargo's right for the picking. You are a persistent one, I'll give you that. And all the money came through for the equipment, too. We are all set. Except, my best guy. The guy I trust for the job, the only one, he's got cold feet. Det er veldig, veldig godt det å være innblandet i et spill som har et så godt miljø, hvor han er så utrolig god venner. Det er veldig, veldig godt. No permits means no competition. The ship is ours. No permits means no go. Så vi har i alle fall ingen tilgang, vi har ikke lov rett og slett til å dra til det skipet, det er Malaysia-skip. Vi har ikke lov til det. Så, men tydeligvis så er det veldig masse penger som er der, veldig mye ting der, som er verdt veldig masse. Trust me, so should you. Okay, just take it with you. Humor me, okay? I'm not gonna change my mind. Well, then don't hurt to sleep on it, does it? Say hi to Carla and kids for me, okay? No pressure, Nate. No pressure, Nate. But think about it. Så han har i hvert fall veldig lyst til å gjøre det. Jeg tror ikke det sånn... Vi har bare ikke lov til det, tror jeg. Men det tror jeg greia. Really did your homework on this one. Narrow down the search area. It would make a hell of a find. Son of a bitch. No way. You are going with the others. Det skjer i hvert fall ikke. Han vil ikke gjøre det i hvert fall. Det er ikke første gang jeg tror ikke jeg. Alright, så da jeg på kontoret, og vi faktisk på kapittel 4 av Normal Life. Dette egentlig ganske spennende. Her ligger det veldig mye ting. Her ligger det veldig, veldig mye historie fra livet til Drake. Det veldig, veldig mye historie her, altså. Så yes, jeg skal ta og så avslutte episoden her. Jeg skal ta og gjøre det. Det et superspennende spill, fylt med masse spennende ting. Her også finner jeg jo masse spennende. Men en ting som jeg har lyst til å gjøre først, det faktisk å ta og hente opp en liten pistol. Skal vi se, det ligger noen ammunisin og sånn her også. Magasin med ting. Og her vet du, her har vi det. Skal vi se her nå, så har vi masse ting rundt her også. Jeg liker hvordan han, hva skal jeg si? Han er liksom skikkelig sånn, ok, here they come, og så kommer de. Det er liksom, det er jo ingen som kommer da, selvfølgelig. Men det her er jo bare fort, at jeg er skyld, liksom. Skal vi se, bam, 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 bam. I'm out of ammo, no. Så det her er jo egentlig ganske artig. Det her er en sånn ting som jeg synes er kjempeartig å ha med i spill. Ikke at absolutt alt er seriøst, men til og med dem, du kan tulle litt rundt med sånn her også. Like a pro. Som å sykle fikk jeg 20 meter da. Så det her er jo bare for fun, det kommer jo ingen. Det er jo bare det her, rett og slett. Så, men det her synes jeg er kult. Det er det, så absolutt. Synes det er veldig artig i alle fall. Skal vi se, får du smekke igjen? Det får vi ikke gjøre. Ja, men det er veldig artig. Så yes, vet du, da må jeg si tusen hjertetakk for å se på episoden her av Uncharted 4. Hvis du ønsker mer av det her, så må du være sikker på å legge en like. Du må være sikker på å legge en kommentar at du ønsker å se mer fra Uncharted-eventyret. Jeg i alle fall er kjempe gira på å spille mer, men jeg vil høre din mening og hva du tenker. Om du har lyst til å se mer eller ikke, det er opp til deg. Så, oi, beklager det. Nå fikk jeg litt sånn luftpropa i halsen her. Så da må jeg si tusen hjertelig takk for å se på episoden noen gang. Og tusen hjertelig takk til PlayStation. Ta gjerne og følg med på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Linka ser du på skjermen og finn... Nei, brukernavn ser du på skjermen og linka finner du i beskrivelsen. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.